Det var ikke overraskende, for regjeringen har vært komplett uinteressert i å gjøre noe med dette i over 5 år. Statsråden velger altså å ikke bruke et delvis offentlig finansiert laboratorium, som GENA i Stavanger, som har ledig kapasitet, 90%, leverer raskere, rimeligere og mer kvalitet enn det RMI faktisk gjør. Og så har man der altså ansatte som farger håret, kaller seg for hekser, for å vise sin gruppering hvor de tilhører. Jeg synes det en heksekunst i seg selv, at regjeringen ikke ennå har greid å få fingeren ut, og faktisk begynne å bruke folk som kan dette. Men det her handler om mer enn tall og statistikker. Det handler om mennesker. Det handler om å finne ut hvem som har gjort hva, sånn at det vergeløse kriminalitetsofferet faktisk skal få tatt en gjerningsperson og bli domfelt, og at man skal få analysert DNA. Statsråden på vegne av regjeringen stolt overfor alle de voldtektsofrene som har opplevd at gjerningspersonen ikke tas, fordi regjeringen har sørget for at saksbehandlingstiden har vært som den i over 5 år? Presidenten må nok minne om at det finnes mer parlamentarisk uttrykk enn å få fingeren ut. Til overveielse for senere innlegg. Statsråd Aasland, vær så god. President, takk for den påtalen, også fordi det meget alvorlige saker og beskyldninger representanten kommer med, som jeg ikke synes hører hjemme i en alvorlig situasjon med utfordringer, både når det gjelder oppklaring av forbrytelser og når det gjelder viktig forskning på området. Ingen skal ta fra det miljøet ved Rettsmedisinsk institutt den kunnskapen de har, nettopp gjennom DNA-analyser, og legge et godt grunnlag for hjelp til politi og etterforskere når det gjelder oppklaring av forbrytelser. At det har vært en vanskelig situasjon der, brukes nå som et argument for at man faktisk ikke får oppklart voldtektsforbrytelser. Det må jeg si ganske drøyt, og jeg kommer i hvert fall, som jeg har sagt til de tidligere spørrerne, til å følge situasjonen selvfølgelig, men jeg har stor tillit til at miljøet, som jeg på ingen måte vil karakterisere slik som representanten gjør, at det et miljø som fullt i stand til å ta tak i situasjonen og forbedre det. For jeg ikke tilfreds med at saksbehandlingstiden så lang på slike saker. Det helt riktig, men jeg har tillit til at det skjer store forbedringer.